Ja, da jeg skulle starte på oss, så pakket jeg en bag med noen klær. Jeg hoppet på toget fra Oslo S. På toget så møtte jeg en fyr, og vi kom i prat. Han skulle også starte på oss. Og det var ganske flaks, fordi første natta hadde jeg ikke noe sted å bo. Så da endte jeg opp med å få sove på gulvet hans. Og så dagen etterpå, så fikk jeg hjelp av skolen. Skaffet meg hybel, og så flyttet jeg inn i studentkollektiv. Så på oss, så ordnet alt seg. I hvert fall for en snill gutt. Jeg har ikke alltid studert økonomi. Jeg startet på bioteknologi. Men jeg byttet fra det. Jeg fant ut at det var ikke min greie. Og det synes jeg var så deilig med oss, var at det er helt greit, og det er så lett. Og du får god veiledning fra alle institutter og studieveiledere, så det gikk egentlig helt fint. For meg er den typiske NMU-studenten jordnær og sosial. Det er en person som liker å finne på noe gøy med vennene sine, og er med på det meste. Fordi studietiden, det handler om så mye, mye mer enn å sitte på skolebenken hele dagen. Studielivet er en så stor del av livet ditt, da. Du burde gjøre det til noe veldig spesielt, og det er det bare du kan gjøre. Det er lett på oss. Det er lett å trives.